Vi snakker om eurokode. Eurokode er en felles europeisk serie standarder for prosjektering, dokumentasjon av produkters bæreevne til konstruksjonsformål. Og disse eurokoder, de har nasjonale tillegg, de erstatter de nasjonale standarder for konstruksjonsteknikk. I alt sammen har vi 10 eurokoder. Det begynner med eurokode 1990 for pålitelighet, og går videre fra eurokode 1 1991 til eurokode 9 1999 for laster og ulike konstruksjonsmaterialer. Hver eurokode, med unntak av 1990, er gjeninndelt i flere underdeler. Alle har en underdel for allmenne regler og regler for bygninger. Og de har en underdel for branntekniske dimensionering. I tillegg er det underdeler knyttet til ulike byggeverker, som bruer, siloer, beholdere, tårn og master. Eurokode-programmet for bærende konstruksjoner omfatter følgende standarder. Det kommer ganske mange, som består av flere deler. Så det finnes NSEN 1990 eurokode, grunnlag for prosjektering av konstruksjoner. Det finnes NSEN 1991 eurokode 1, laster på konstruksjoner. NSEN 1992 eurokode 2, prosjektering av betongkonstruksjoner. Da har vi igjen NSEN 1993, eurokode 3, prosjektering av stålkonstruksjoner. Da snakker vi ja om. Det finnes NSEN 1994, eurokode 4, prosjektering av samvirkekonstruksjoner for stål og betong. Har vi ofte i forbindelse med byggeverk. NSEN 1995, eurokode 5, prosjektering av trekonstruksjoner. Da finnes det NSEN 1996, eurokode 6, prosjektering av murkonstruksjoner, og NSEN 1997, eurokode 7, geotekniske prosjektering, NSEN 1998, eurokode 8, prosjektering av konstruksjoner i jordskjelvområder, NSEN 1999, eurokode 9, prosjektering av aluminiumkonstruksjoner. Så, vi snakket om nasjonalt tillegg, NA, og kodene gir felles europeiske prosjekteringsregler. De er viktige for området, som er sikkerhet, bestandighet, ressursbruk, klimatiske og geografiske forhold. Så det er spesielt nasjonale anliggende som kunne bestemmes på nasjonalt nivå. Så vi vil ha andre snølaster i Norge på konstruksjoner enn i Tyskland. Så hver eurokode har et eget nasjonalt tillegg med nasjonalt bestemte parametre. De må vi bruke der i beregningen. Så Norge og de andre medlemslandene er i CEN er nå i ferd med å beslutte de nasjonale parametrene og utgi dem som nasjonale tillegg. CEN betyr Comité Européen de Normalisation. Nå snakker vi om
noen termer som benyttes felles i NSN 1990. Da forklarer vi litt hva de betyr. Så begynner vi. Hva er en konstruksjon? En konstruksjon er en organisert kombinasjon av konstruksjonsdeler som er sammenføyd og dimensjonert for å bære laster og for å gi tiltrekkelig stivhet. Bærende system betyr konstruksjonsdeler i et byggeverk eller en maskin, og måten disse delene virker sammen. Da snakker vi om en bærende system. Beregningsmodell. Det er en idealisert modell av det bærende systemet som brukes for analyse, dimensjonering og påvisning. Dimensjoneringskriterier. Da har vi kvantitative formuleringer som beskriver betingelser som skal oppfylles for hver grensetilstand. Hva en grensetilstand er, vil vi også forklare senere. Da har vi begrepp dimensjonerende situasjoner. Det er en samling fysiske betingelser som representerer de virkelige betingelser der prosjekteringen skal påvise at de aktuelle grensetilstandene ikke overskrides i løpet av et bestemt tidsintervall. Det er dimensjonerende situasjoner. Da har vi begrepp lastarrangement. Så det er en angivelse av en fri lastplassering, posisjon, størrelse og retning. Lasttilfelle. Det er forenlige lastarrangementer for en bestemt påvisning, bestående av forskyvninger og geometriske avvik, samtidig med fastsatte variabler og permanente laster. Ja, da snakker vi om krefter som er sammensatt. Da har vi grensetilstander, tilstander som definerer grensene for når konstruksjonen ikke lenger oppfyller fastsatte dimensjoneringskriterier. En spesiell grensetilstand er brutt grensetilstand. Det er tilstander som er knyttet til sammenbrutt eller andre lignende former for konstruksjonssvikt. Da overskriver de kanskje flyttegrensen der. Da har vi en brutt grensetilstand. Så da har vi bruksgrenstilstander. Tilstander som danner grensen for når konstruksjonen ikke lenger oppfyller krav ved normal bruk. Ja, da har vi deformasjoner som vi ikke kan bruke. Da har vi ikke en brutt, men kanskje en deformasjon som gjør konstruksjonen ubrukelig. Kapasitet. Den evne som en del har til å motstå påvirkning uten at det oppstår mekanisk svikt. For eksempel bøyekapasitet, kapasitet mot knekking og strekkapasitet. Begrepp fasthet, mekanisk egenskap som angir materialets evne til å motstå påvirkning. Vanligvis uttrykt som en spenning. Ja, da snakker vi om en spenning i forbindelse med fasthet. Pålitelighet. Det er konstruksjonsdels evne til å oppfylle de fastsatte kravene de er dimensjonert for. Vanligvis ved bruk av termer for sannsynlighet. Påvirkning
ein Set mit Kräfte, Laster, vorführt Konstruktion. So, da sie ich sage um Lastwirkungen folgen auf Vorwirkungen vor Konstruktion. Schnittkraft, Moment, Spanning, Toning, Netboing, Rotation.